Ja, jeg heter Kine Bergheim. Jeg er 15 år og går i 10. klasse. Jeg driver med veldig mye musikk på fritida. Jeg går i kor, og så spiller jeg i et band. Jeg vet ikke, jeg kan litt sånn alt. Jeg synger litt, og så spiller jeg litt bassgitar. Og så spiller jeg litt vanlig gitar og trompet. Det var pappaen min som sendte meg videoen, og så sa han at jeg burde melde meg på. Og så tenkte jeg at det hørtes veldig gøy ut, så derfor så meldte jeg meg på. Veldig mye. Jeg hører på musikk og synger og spiller instrumenter hver dag, flere timer til dagen. Så musikk er veldig mye av mitt liv. Det er mulig, det. Gå på det. Hei, hei. Hallo. Hei, ja. Hallo. Velkommen. Tusen takk. Hvem er du? Jeg heter Kine Bergheim. Jeg er fra Farsund. Jeg går i 10. klasse og driver veldig mye med musikk på fritida. Ja. Ja, og du har meldt deg på XS-stemmen? Ja. Ja. Hvorfor det? Pappa sendte meg en link til den videoen og sa at jeg burde melde meg på. Og så syntes jeg det så veldig gøy ut, så derfor meldte jeg meg på. Ja, så spennende. Ja, hva tenker du, Mia? Jo, jeg tenker bare du kan fortelle oss hvilken sang du har tenkt å synge. Jeg tenkte å synge Sveve på luft. Så bra. Da kan du bare begynne med en gang du er klar. Ja. Jeg er alltid et svar. Jeg holder inn i meg. Og jeg har tusen fine historier. Jeg holder inn i meg. Og når jeg ler, ler jeg høyest av alle, så ingen ser inn i meg. Men alt er feil, for ingen kan skjønne hva jeg holder inn i meg. Jeg kan høre stemmene nede når de tror jeg sover. Og jeg ligger helt stille, så ingen hører at jeg gråter. Men alt blir bra, det har jeg bestemt. Og om 100 år er allting glemt. Kjenner det langt under huden er noe som er over. Så fint. Første sangen på norsk i dag, tror jeg, faktisk. Ja. Jo. Hva tenker du, Gunnar? Jeg ser du ser nervøs ut i kroppen, men det kom ikke så godt fram i stemmen allikevel at du var så nervøs. Så jeg synes du var flink. Takk. Ja, du har en veldig fin stemme. Du har klart å holde deg veldig rolig. Mm. Ja, jeg kjenner jo den sangen veldig godt. Spilte den noen ganger. Så det var jo gøy at du tog den. Det eneste var tempo kanskje litt i begynnelsen, at du kunne tørt å holde avstanden mellom linjene. Sånn taktmessig. Men tonen i stemmen din er jo veldig flott. Hvordan har du det nå, Kine? Veldig deilig å være ferdig. ja. Hva synes du om det? Det krever mye mot å komme inn her og stå og synge sånne kapeller. Så det er bra gjort det. Hva tenker du om at Øystein sier du har fin tone i stemmen din? Nei, takk. Ja? Vær så god. Så bra. Da må du ha tusen takk. Og lykke til. Ha det bra. Ha det. Takk skal du ha. Lykke til. Takk for at du kom, ja. Ha det. Ha det. Ja, jeg var veldig nervøs, jeg sto veldig stille, men ja. Jeg følte det gikk rett. Jeg følte jeg klarte å komme opp der jeg ville komme opp, på refrenget. Nei, jeg tenker jo uansett om jeg kommer videre eller ikke, så har jeg jo hatt den erfaringen. Det er veldig viktig hvis jeg skal videre med musikk. Ja, jeg synes det var veldig gøy å... Jeg har jo aldri vært med på dette før, så det var veldig spennende. Og følelsen før var... Altså, det føles jo... Man blir jo veldig nervøs, men allikevel så gleder man seg veldig. Så ja, det er en ny erfaring.